Jesus! Mother Mary! No! What? What? You're pummeled! Yes, yes, yes. Do you think they poop? I saw one poop a foot. Yo, motherfuckers need Jesus! Yo, motherfuckers need Jesus! Bloody Jesus! You need Jesus! Yo, need Jesus! Hey, bro. Vet du vad vi ska ta på mig glömmelykta? Det var insanely lätt att dröpa. Oh, what the fuck? Yeah, fuck! Herregud! Åh, herregud, du var dritskul! Kan noen komme inn på en do her? Jeg går alene. Åh, himmel, de kommer! Oh my god! Oh, Jesus Christ! Åh. Åh, da er Alice ned, da faen da. Åh, kommer etter meg! Hva? Jockey, hva faen det var med så folk der? Hjelp meg! Jeg kommer. Jeg har en jockey på utrydet. Ja, ja. Holy shit! Ok, 1, 2, 5. Go, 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 go! Det var dead end. Den veien. Go, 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 go! Hold dem tilbake nå! Hold! Åh, der! Redningen er her, ombord! Applaus! Motherfucker! Det var intens! Alle gutta, kan vi være med og party, ja? Oi, ikke du! Du får ikke være med! What? Ah, det var en smoker! Party people! Der er vel strengt tatt diskriminering, Georg. Han vil ikke være med på festen! Diskriminering på høyeste nivå? Det er vel strengt tatt ikke greit. Jeg vet hva, jeg liker ikke folk som røyker. De som røyker får ikke lov å komme på mine fester. Fy faen, du, ass. Oi, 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 oi. Åh! Oi, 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 oi! Åh, herregud! Det var mange! Oi, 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 oi! Åh, Jesus Christ! Hva skjer nå? Det som skjer er slapt. Nei, jeg har hentet 3 stykker, jeg har bare ikke fulgt på dem. Åh, faen! What?! Vi har langt viktigere ting å gjøre, ass. Det er helt sykt. Hæ? Hva faen var det? Kjørte rett igjennom det.